Da skal jeg gå gjennom først oppgave 1 på testeksamen. Og først så oppretter de jo databasen og lager de tabellene. Men på det første så står det at i tabelltur så må du sørge for at tillatt verdi for pris og antall er større enn eller lik null. Og det gjør de inne i utformingsvisning og her på valideringsregel. Ja, nå har jeg glemt å gjort det selv på antall. Sånn der. Men det er i hvert fall her de sørger for tillatt verdi. Hvis de får spørsmål om det. Og så skal tabellen selvfølgelig fylles ut. Og lage relasjonene sånn som det her. Når det kommer til de her to, så er de lagt inn som fremmednøkler. Og det vil si at hvis jeg skal legge til en ny tur nå, så får jeg kun velge mellom halenummer og flyplasskoder som faktisk eksisterer. Så det er fordel med det. Og den stjerna er noe som skriver inn manuelt. Den stjerna har ikke noe betydning for aksess, annet at vi tolker det som en fremmednøkkel. Og på første spørring så skulle det vise oversikt over flytype, selskap, dato og destinasjonsby. Og det er jo ikke mer komplisert enn å legge inn akkurat de feltene som vises på det bildet. På det så skulle det vise totalt antall reisende med SAS. Og da må du selvfølgelig ha selskap og antall. Og først og fremst så skulle de vise reisende med SAS, og da må de skrive SAS i vilkår. Og så skulle de ha sum av eller totalt antall reisende, og da må de legge inn den totale linja og gruppere etter selskap og sum på antall. Og så kommer vi til de to spørringene som mange sleit litt med. Men først skal vi vise hvilke flytype som ikke er brukt. Altså, hvilket fly har ikke tur? Og da skal halenummer og flytype vises. Og så må de også ha med halenummer i turtabellen, for vi skal finne hvem det er som ikke er med i turtabellen. Og da selvfølgelig høyreklikk på sammenføyningsegenskapet og velg punkt 2. Og da er det akkurat samme fremgangsmåte på F. Og skal vise hvilken destinasjon som ikke er besøkt. Og da skal flyplasskode vises og by. Og så må de ha med flyplasskoden i turtabellen. Og vise null som vilkår. Og igjen høyreklikk sammenføyningsegenskaper og punkt 2. Og så på G så skulle de vise gjennomsnittsprisen for en tur. Og da er jo såpass enkelt at det er prisen og gjennomsnitt. Altså, hva koster det for en vilkårlig tur? For alle turene har jo hver sin pris. Så det er gjennomsnittsprisen av den vi skal frem til. Og nå kommer det automatisk kroner der, men eventuelt formater det som valuta her. Men det stod jo ikke i oppgaven at de tenkte å gjøre for sånt. Og på H skulle de lage en spørring som gir oversikt over tur, dato og omsetning. Og da må det jo selvfølgelig gjøre seg beregning for den omsetningen. Og det er jo enkelt og greit, bare pris ganger antall.
Og så skriver vi omsetning med kolon først, eventuelt skriv omsetning her som titel. Så omsetning er da pris gange antall. Og der kan det hende at jeg slapp å formatere det som valuta også. På i så skulle vise antall turer som SAS har. Og da igjen vilkår SAS på selskap. Så må vi legge til totaler. Og så skal vi ha antall turer. Altså antall av tur i det på selskap SAS. Og så skulle lages en parameterspørring som viser turene på nytt dato. Og da må du først legge inn en parameter som heter for eksempel reisedato. Og datatype dato med klokkeslett i og med til datoen vi er ute etter. Og videre så skriver de navnet på den parameteren på vilkår under dato. Og når du kjører da så får de opp den det spørsmålet om å legge inn dato. Og at hvis det er 27. februar 2021. Og K, så skulle jeg lage en spørring som viser utfyllende informasjon om flyturer og destinasjoner. Det skal også regne ut omsetning inkludert moms og ta for gitt at den er 25%. Så det meste her er jo regnskuring, bare å legge inn alle feltene som skal være med. Som omsetning så går det an å bruke den spørring 1H. Eventuelt så kan de regne ut den på nytt her. Og når de skal ha den med moms, så er det omsetning ganger 1,25. Og den her måtte formateres som valuta for å få kroner foran. Så ser jeg at det snekker seg med en spørring her, men den er det bare å se bort ifra, for den fungerer ikke uansett. Og så er det den fantastiske rapporten. Og for å få inn den, så er det jo å trykke på spørringen de skal bruke, opprett og rapportveiviser, ta med alle felt, muligens. Vi kan jo se her hva vi ikke trenger. Vi har flytid på selskap, vi har dato og by, land er ikke med, omsetning og inkludert moms er med. Og det skulle sorteres på selskap, og det stod ikke noe om sortering, men det kan godt sorteres på dato. Og da får den jo opp sånn som det her. Men det stod at det skulle vises et selskap på hver side. Og da må vi ha med bunnteksten for selskap. Den finner vi å trykke på gruppere og sortere. Gå på mer med bunntekstindeling. Og så trykker på bunntekst for selskap. Trykker på den der så du får opp egenskapssida. Og så tving sideskift etter indeling. Og som jeg nevnte i timen nå, så vil ikke det vises i vanlig rapportvisning. Men det vises i utskriftsvisning. Nå får vi en på hver side. Så det var bare kjapt rapporten. Formatering og sånn. Jeg vet det tar tid. Oi, vi har jo den summen under også. Skal vi se. For nederst er det jo sum av omsetning og inkludert moms. Og de legger de inn som
tekstboks, og så skriver de lik sum, vanlig parentes, og så navnet på feltet, og så kommer den glemme parentesen av seg selv. Og den skal da i bunntekst for selskap. Hvis du legger den i detalj, så vil den komme ikke om det fungerer, eller for så vidt. Men i bunntekst for selskap også, så at den kommer etter hvert selskap. Og så skulle modellen utvides sånn at det mulig å lagre informasjon om passasjerene. En tur kan ha flere passasjerer, men passasjerene kan kunne være en gang på en og samme tur. Jeg har formulert det litt dårlig, for meningen er jo at en passasjer kan være på flere turer, men ikke flere ganger på samme tur. Så vi har så det er heller ikke spesifisert hvilken informasjon man trenger om passasjerene, men de må jo ha noe som kan identifiseres med, for eksempel fødselsnummer eller passasjer-ID, for eksempel, og navn, telefon eller et eller annet sånt. Og i og med at en passasjer kan være på flere turer, og en tur kan ha flere passasjerer, så har vi en tabell imellom med tur-ID fra turtabellen og fødselsnummer fra passasjerene. Eventuelt så går det også an å legge inn fødselsnummer i tur-ID, men da blir det jo litt rot med antall. Ja, så det er litt flere muligheter her, men i og med at en antall er med, så blir det jo litt kluss der. Så den beste måten å løse det her på er noe sånn som det her. Men igjen, litt dårlig formulert den teksten på utvidelsen. Og det var i hvert fall oppgave 1.